ska man handla om V756 för vår bedre. Kalprosesser kan vinnes bare en gang. Vi I gang med Jakob Meyers pokal 2014 4 Halstad Lotus. Leser veldig bra. Utenbrak kommer 6 Nestlands Loke 7 Vestpol Faxen. 6 Nestlands Loke til 4 Halstad Lotus nærmest deretter 7 Vestpol Faxen. Fra en rekke kommer 11 Teknodin opp I lederyggen med nummer 2 Feilangkongen. Bak den ene briskbreven som gjort seg av 3 Tuxir Tita. I sporene fortsatt 11 Teknodin. Etter hvert tredje utvendig. I sporene har vi 5 Dr. Jaros. Gjennom første svingen med 6 Nestlands Loke der fremme, 4 Halstad Lotus utvendig, 7 Vestpol Faxen, utvendig lederyggen 2 Feilangkongen. Par lengder til 11 Teknodin, som innenfor seg en brist på greven, så har vi 3 tuks I Titan, deretter nummer 9 Ulsrud Tia. Første fem rad I 22,8. Bra fart begynner med Jakob Meyer, med nummer 6 Nestlands Loke der fremme, 2 Feilangkongen I ryggen, Utenrygg 4, Halstad Lotus, han utvendig, 7 Vestpol Faxen, 3 utvendig, favoritten 11 Teknodin, bak den 3 Tuxir Titan. 3 innvendig 1, Briskbreven, frem på inneren 4 innvendig 10 Art Kjærvald. Fortsatt 5 utvendig på Nyhjulsrud Tia, bak den 8 Timian Skott, bak den 5 Dr. Aros, avslutter innvendig 12 Serpefanten. Drøy 1200 meter jentemål med nummer... 6 Nestlands Lokeføringen, 4 Halstad Lotus, utvendig lederyggen på 2 Feilangkongen, han utvendig 7 Vestpol Faxen. Bak den 11 Teknodin, 1000 går etter 24 Plank. Vi har runden igjen av Jakob Meyers pokalløp, V75-6. 6 Nestlands Loke fortsatt I føringen, 4 Halstad Lotus, utvendig 2 Feilangkongen, bak disse, han utvendig 7 Vestpol Faxen, så støttes det bakfra kommer de Ylstrutt I Adag Rosso 11 Teknodin, vi spør nå til Timian Skott. Lederyggen fortsatt 2 Feilangkongen, bak den 1 Briskbreven, bak den 10 Art Kjærvald, bak den 12 Serpefanten, fortsatt Jan Utvendig 7 Vestpol Faxen, bak den 3 Tuxi Titan 5 Dr. Jaros. 11 Teknodin via sporene, 9 Ulsrud Tia via sporene, 8 Timian Skott via sporene, 7 Vestpol 6 Nestlands Loke ut på den siste langsiden, fortsatt Utvendig 4 Halstad Lotus, lenger ut så kommer 11 Teknodin, lederyggen 2 Feilangkongen, deretter 9 nummer 7 Vestpol Faxen. 500 meter nå etter 24,2. Inn på den siste svingen, 11 Teknodin har fortsatt godt gående. 9 Ulsrud Tia forsøker å nærme seg, 8 Timian Skott med. Det 6 Nestlands Loke, 4 Halstad Lotus, 11 Teknodin, kanskje med et grep I tredje spor. 9 Ulsrud Tia kommer via sporene, 7 Vestpol Faxen, litt åpning, 2 Feilangkongen med. 6 Nestlands Loke, 11 Teknodin, deretter 9 Ulsrud Tia, 8 Timian Skott, så 4 Halstad Lotus, 2 Feilangkongen. 11 Teknodin har overtatt ut I oppløpet. 11 Teknodin har en par tre lengder ned til de andre. Det handler om 11 Teknodin-fenomenet tilbake. 11 Teknodin har full form, en solid årsreby og har vunnet derby. Vinner også Jakob Meyer. 11 Teknodin fra 8 Timian Skott, 3. Nyhjulsrutt 1.